La meg fortelle om et merkelig sted. Fiskeværet Lunvik, der allting kan skje. Der dere har en sjøboder danser på rekke, mens jeg skrøner om sjøsprøyt og saltvann på dekket. Hvis kranen trist, ja da drar vi en vits om trålet som knåler og håver en fisk. Og blåser det frisk, der det sikkert og visst at skjegget til store blikk danser tvist. Elias han spretter og koser seg skikkelig, men glemmer av og til at man må være forsiktig. Og det var nære på, men Elias bare den på Elias. Å nei, det kan ikke være mulig. Se på denne her. Det er en helt vanlig kasse. Altså, den kom i forrige uke, og så la jeg den til side for å sortere noen dieselfat. Og her står den altså enda. Ja, nei, dette skjønner jeg ingenting av. Kan du ikke åpne den? Det kan jo være noe som haster. Nå. Først må vi finne ut hvem den til. Ja, da skal vi se. Til alle i Lunvik. Meg også. Kjære alle i Lunvik. Redningsselskapet har besluttet å stasjonere redningsskøyta Elias i Lunvik. Det er en stor ære og base for en redningsskøyte, og vi forventer at dere tar imot ham på behørig vis. Elias ventes å ankomme Lunvik ved kveldstid første torsdag i juli. Ærbødig hilsen, redningsselskapet. Tenk at vi skal få oss redningsskøyta. Men krana da, hva det? Første torsdag i juli. Det jo i dag. Men det jo fantastisk. Da kan han jo være kattig som helst. Nei, det ikke fantastisk. Vi skal jo ta imot ham på behørig vis. Og vi har ikke forberedt noe som helst. Hva behørig velkomst? Hva det? Kjære deg, behørig velkomst. Det jo veldig. Og det da ta imot. Krana, du får se om få en landfangst til landfråde. Dekke søkkefullt. Hei! Se og heis opp fisken her før det gror mose på han. Ja, jeg beklager så mye, troller. Det sannelig bra at det noen som jobber her. Flott! Vet du hva, trolle? Det kommer en redningsskøyta til Lunvik i dag, og han skal bo her. Og hvorfor har ikke jeg han selveste tråle hørt noe om det? Slapp av, tråle. Vi fikk nettopp vite. Og vi har ikke fått tid til å planlegge en ordentlig velkomst en gang. Velkomst? Ikke noe problem, krana. Overlat dette til han tråle, du. Du skal med garnet til han sjarske. Jeg skal bare pynte litt ute på fjorden. Nei, men så fantastisk flott at han tråler vi lag fest. Jeg ikke så sikker på at det blir så flott. Hvorfor ikke det, om jeg tør spørre? Du vet jo hvordan han tråler er. Vi vekker han sjarske. Så kan han følge bort og se hva han tråler holder på med. Sjarske! Sjarske! Krana. Du må hjelpe oss. La gå, da. Kjørke! Kjørke! Kjørke, du må føre ut og se hva han trollet holder på med. Ja, og så har han tatt garnet ditt. Nei, han kommer nok tilbake med det. Kjørke, dra og finne ut hva trollet driver med. Straks! Hva det egentlig du driver på med, Tolle? Driver på med? Jeg har nå liksom tenkt å gi denne nye redningsskøyta en skikkelig velkomst. Redningsskøyta? Nei, det sant. Du har vel lagt og snorka i hele dag, du? Det går vel ikke an å sette garnet sånn? Noen kan jo få det i propell. Ja, det var noe liksom det som var vitsen, da.
En ung og sprek redningsskøyte har bare gått av litt garn I propellen. Men skulle ikke du ønske han velkommen? Kom igjen nå, vi må hjemme oss. Det må være lunefyllende. Da det ikke langt igjen. Jaså, gutt. Du ute og kruser I finværet, du også. Kruser og kruser. Jeg skal til Lunvik. Jeg vel på riktig vei. Ja, visst. Første båt til Lunvik, da. Ok. Tråle som ute og lufter seg, da. Åh, det så typisk, har det her, et klokke tullet. Hva det blir ikke mye skjedd? Det dummeste jeg har hørt. Statt. Så har hengt den der veven tvers over fjorden, da. Nei, nå har jeg aldri sett på maken. Hva det som foregår så sent på kvelden, da? Tråle og krus og... Elias her. Jeg den nye redningsskøyta I Lundvik. Det får han si. Goliat her. Ja, her vi I trygge hender, Elias. Så bra. Da kan jeg endelig sette kursen for Lunevik. Hei, jeg heter Elias. Jeg den nye redningsskøyta I Lunevik. For dette vel Lunevik? Si noe, da! Ja? Jeg ville bare si... Velkommen til Lunvik, Elias. Velkommen til Lunvik, Elias. Skal det ikke være noe velkomstfest? Ja, dette ble nok ikke helt som du hadde tenkt deg, men... Du skjønner det, at denne esken med beskjeden om at du faktisk, skulle komme. Og det var jo litt sent, og vi ville gjerne, men ja, og derfor ble det dessverre ingen fest. Ja, jeg beklager, Elias. Vet dere hva? Det gjør ikke noe. Jeg så sliten at jeg bare vil legge meg. Når sola